Simonsen. Ja, god dag, det var Jan Simonsen. Ja. God dag, du. Det er Geir Onnestein fra Kåsen som ringer. Jaha. Ja, du, beklager, jeg ringer deg midt i valgkampen. Jeg går ut ifra du har mye å gjøre, men jeg bare lurte på om... eller jeg bare tenkte jeg skulle komme med noen oppluftende ord jeg nå, ikke siste meningsmålinger. Takk skal du ha. Ja, nei, men det går jo bra dette her. Ja da, det gjør jo det tross alt. Ja da. Det ligger jo godt an til å bli en rekord for oss. Ja, jeg tror... Må jo huske på at det beste valget vi har hatt før er 13%, og for med 17 for eksempel, så er det jo veldig bra framgang fra 6. Ja, riktig. Ja, så nå er dere rundt og forkynner, holdt nesten på seg. Ja da. Ja. Du, hvor mange... Du vet, hvis du er der, vi skal jo på Varehaugmessen da på søndag. Skal dere det, ja? Så hvis du bor ute der, så kan du jo stikke innom der og slå en par. Ja, fordi at jeg satt nemlig her med Kono her i går, og rett inn i alle godt lagt ungene. Så satt vi og snakket litt grann om dette her, og lurte på hva tid dere kom. Ja, jeg er litt opptatt nå, men kan vi bare si, jeg kommer klokken... sånn i 11-12-tiden. Ja, ok, men... Eller si at det er fra 12 og utover til 5, ja. Så vil jeg i hvert fall jeg være der. Ok, bare På søndag. Bare et par spørsmål er du greier, Jan. Ja, men du... det står i en ekspedisjon, ser du. Du gjør det, ja. Ja. Ja, men du, hvis dere får... Men kan ikke du stikke innom da, og så prate på messen? Jo, selvfølgelig kan vi gjøre det, Jan. Ja. Har du lyst til å komme opp med noen vafler, eller hvor nå har du lyst til å treffe deg? Ja, kan du ikke det? Ja, men jeg kan fyre en gang med noen vafler, jeg vet jo. Du, hvor mange sånne får vi inn på ting med hvis dere vinner nå? Ja, vi ligger vel an til å få inn en mellom 30 og 40. Åh, svart, det er ganske, ja, du... Ja, da skal du se, det ble i gang med masse galninger der inne. Da ble det litt action, vet du, det ble ikke bare det skjedde trauste. Ja, da. Jeg så du var i diskusjon med han der, hva heter han i fra veien, Martin? Han ser litt sånn, litt si og litt tunn i hår. Nordtunn? Ja, han ser litt tunn i håret. Ja. Ja, kjemmer det. Ja, nei, du ser at han går på plass der, ja. Ja. Du, hva tid, hvordan er det dere legger til rette for, jeg tenkte, jeg jobber jo her, jeg mistet jobben for en halvt år siden, så nå jobber vi litt grann svart, meg også, og naboen Karlsen og kameraten av Sveion. Ja vel, ja, men kanskje du bare stikker ned over messen, for at jeg står akkurat i en ekspedisjon her nå, ser du. Ja vel, men kan du hjelpe oss fremover, legger han det bedre til rette for oss, som vi kjører med noen avgiftsfri diesel og sånn? Ja, det skal vi gjøre. Ok, alt bra. Ja. Hva er det der, Jan? Ja, jo, ja. Men greit det, men jeg er nødt til å gå nå, og da mister jeg kontakten. Ok, det er sånn, men, ja. Men stikk inn nå på messen, da. Ja, det kan vi gjøre, Jan, vet du. Den er god, ok. Ja, yes. Men ja, vi kan jo fikse litt sånn avgiftsfri diesel hvis dere trenger det på bilene rundt. Karlsen er jo bonde, han, vet du, så hvis dere kjører rundt, så kan dere få en jækla god pris. Vi skal i hvert fall jobbe for å få ned avgiften. Det skal du gjøre, ja. Ja. Ja, ok, ja, fordi at, men blir det sånn at det ikke er så attraktivt for Karlsen, og for Karlsen driver jo store, han gjør jo store penger på å selge den avgiftsfri dieselen sin her på Kåsen her.